Tusen takk for at vi fikk komme, og takk for at det så mange som har holdt ut til siste foredrag også. Så får vi håpe det blir spennende. Vi skal, som dere har hørt, snakke om Isdalssaken, eller gåten i Isdalen, som vi kaller den. Det jo en gåte hvor, og en sak hvor arkivverket har spilt en helt avgjørende rolle for at vi det hele tatt kunne starte med saken. Så det skal vi si litt mer om etterpå, men jeg tenkte vi kan starte med å rekapitulere saken litt for de som ikke kjenner den. Dette er et stort eksperiment for NRK på flere måter, men det viktigste er at vi i den saken her publiserer underveis, ikke sant, vanligvis, så gjør vi ferdig researchen, og så tror vi i hvert fall, vi journalister, at vi har det endelige svaret, og så publiserer vi. Mens her begynte vi å publisere samtidig som vi gjorde researchen, så tanken er å ta med publikum på den jakten da, etter nye spor, og jakten etter hvem denne mystiske damen var. Og vi begynte publiseringen for over et år siden, og har kommet et godt stykke, men ikke helt i mål, og det er ingen, vi har ingen planer om å gi oss. Vi blir bare mer og mer motivert for å komme til bunns i gåten. Og det har vært målet hele tiden. Målet vårt er å løse saken, i hvert fall komme godt videre, og en vakker dag kanskje få satt et navn på gravstenen i Bergen. Jeg tenkte vi skal starte med å vise bare en kjapp rekapitulering. Dette en såkalt teaser som vi sendte ut dagen før vi begynte å publisere, så den litt sånn hemmelighetsfull, men den gir et slags inntrykk av saken, så skal vi ta det litt mer i detalj etterpå. Vi kjente at her var det lukt av brent lik. Det var det store spørsmålet. Hva har skjedd? Hva har skjedd? Jeg skulle gjerne hatt identifisert henne for historien bak det som skjedde i Isdalen. Jeg føler hun ser til meg. Politiet la lokk på den saken fra første stund. Dette kan ikke være et selvmord. Det henger ikke på greip, altså. Jeg har funnet noe. Det er en boks som står Isdalskvinnen. Den må vi bare åpne. For de som ikke vet det, så kommer vi tilbake til hva som var oppe i den boksen, om ikke alt for lenge. Det var omtrent på denne tiden i 1970, sent i november, så ble en ung, vakker, ble hun beskrevet som, kvinne, funnet i Isdalen i Bergen. Hun var død, lå på ryggen i en steinrøs, og var ganske sterkt forbrent og brandskadet. Da politiet kom til stedet, så oppdaget de at alle merkelappene på klærne var klippet av, til og med fabrikasjonsmerker på sånne plastflasker med vann som hun hadde med seg, sånn, var slipt vekk, så det var ingenting på åstedet som kunne fortelle politiet hvem hun var. Et par dager, dette er Isdalen som dere ser, det ser jo ganske vilt ut der, men det er bare et par kilometer utenfor sentrum av Bergen. Et vakkert, men dystert område. Et par dager etter at de fant like, så fant politiet to kofferter på jernbanestasjonen, og da trodde de at nå har vi løst saken, for koffertene var fulle. Men det var akkurat det samme der. Alt var fjernet av merkelapper. Dette er et bilde av noe av kosmetikken som hun hadde med seg i kofferten. Og som dere ser, så er selv merket på kosmetikkflasken liksom pusset bort og slipt. Så politiet brukte masse tid på å kontakte store kosmetikkselgere i New York og Paris og så videre for
finne hvor disse flaskene kunne komme fra, men det klarte de aldri. Og saken ble jo, etter hvert som det etterforsket, så ble saken mer og mer mystisk. Allerede i koffertene så merket de seg at hun hadde med seg parrykker. Hun hadde med seg briller med vanlig glass, altså briller som ikke egentlig var nødvendig. Og hun brukte, dette er et skjema som man måtte fylle ut på den tiden når man sjekket inn på hoteller og oppgi navn og passnummer og adresse hvor man kom fra. De fant etter hvert minst 8 sånne kort med 8 forskjellige navn, så hun må ha hatt 8 forskjellige pass antageligvis når hun sjekket inn på de forskjellige hotellene. På toppen av kofferten så lå denne blokka, originalblokka ligger i Statsarkivet i Bergen midt i en konvolutt midt i etterforskningsdokumentene. Det er en av de få gjenstandene fra etterforskningen som er bevart. Og dette er jo en kode som hun hadde skrevet. Politiet, det gjorde henne jo ikke mindre interessant i politiets øyne. Hvem er det som reiser rundt og skjuler identiteten sin og skriver kode og så videre? Etter en stund så brukte de kodeeksperter fra etterretningstjenesten som klarte å knekke denne koden, og det viser seg at det er en oversikt over reiseruten hennes, altså alle reisene hun har foretatt i 1970, før hun, helt fram til den siste reisen hun hadde til Bergen. Og de er over hele Europa, til Paris, til forskjellige steder i Danmark, antageligvis Italia og Storbritannia, og mange reiser frem og tilbake i Norge, til Oslo, Bergen, Trondheim og Stavanger. Så det er ikke, med det man visste da, så er det ikke rart at avisene begynte å spekulere veldig i om hun kunne være en spion, om hun var blitt drept i et eller annet slags oppgjør i Bergen. Eller om det kunne være andre grunner, og de spekulasjonene de har fortsatt frem til i dag. Hovedteoriene er enten at hun hadde en eller annen form for etterretningstilknytning, det er falske identiteter, parrykker, måten hun oppførte seg på, som peker i den retning. En annen teori er, som politiet landet på, var at hun begikk selvmord i Isdalen, antagelig på grunn av noen slags mentale problemer, personlig tragedie og så videre. Tredje teorien er at hun hadde en eller annen tilknytning til en internasjonal forbryterliga. Men der står saken i dag. Politiet klarte aldri å identifisere henne. Det har gått 47 år, og mange som har prøvd. Ingen som har klart det. Og da kan man jo lure på hvorfor vi gir oss i kast med en sånn sak. Ja, dette er februar 1971, det er begravelsen hennes. De som er til stede den dagen, det er kun politifolk. Det var ingen pårørende der, selvsagt. Man vet ikke hvem man legger i den kista. Når vi begynner å sette oss inn i den saken, og det gjør vi ved at vi får tilgang til dokumenter i Statsarkivet i Bergen. Det skal vi komme mer tilbake til etterpå, det skal Øyvind snakke om. Når vi leser oss opp på den saken, så finner vi blant annet ut at den kista her, den er laget av sink, den sinkkiste. Kommer tilbake til det om litt. Vi lurer på om vi kan komme videre i saken. Det ser jo ikke så lett ut. Det er mange som har prøvd, Ståle sier jo at lengre kom man ikke i den gangen. Man har faktisk aldri kommet lengre. Det har gått 47 år nå, og ingen har kommet lengre med den saken, og mange har prøvd. For dette er det mange, både hobbydetektiver og journalister og politifolk og forfattere også, Gunnar Stålesen. Det er mange som har befattet seg med saken og hatt sine teorier og forsøkt å komme videre og lese seg opp. Vi hadde også lyst til det. Noen av oss, Øyvind og Mari blant annet, vi har jobbet ganske mye med DNA. Og det var sånn det begynte starten på fortsettelsen, skulle jeg til å si, at vi begynte å diskutere, ja, men DNA, ikke sant, som jo ikke var et tema i 1970. Det ville jo kunne ha utgjort den store forskjellen, for her har jo mange prøvd å komme videre med dokumenter og med tradisjonell etterforskning, for å kalle det det. Så vi begynte å drøfte oss imellom hva ville det kunne ha utgjort. Det visste vi, fordi at DNA og moderne metoder er revolusjonerende innen politifaget og innen å komme videre i denne type saker.
Men for å komme videre med DNA, så må man ha biologisk materiale. Da kommer jeg til sinkkista. En sinkkiste, det bevarer innholdet i sinkkista bedre. Grunnen til at man la henne i en sinkkiste var ikke tanken på DNA, for det hadde vel ingen hørt om da. Det var tanken på at kanskje det kunne dukke opp pårørende, at man en dag klarte å finne pårørende som kanskje ville ha henne hjem. Så det var muligheten for å flytte henne som gjorde at man la henne i en sånn kiste som ville gjøre kroppen, bevare kroppen bedre. Så det begynte med det. Skal ikke snakke lenge om det, bare si at vi tenkte tanken, hva skal til for å åpne en grav? Tror politiet i Bergen, de fikk vel sjokk den dagen jeg ringte og spurte dem, kan vi åpne den grava? Da tror jeg de var ganske lei av oss allerede, vi hadde masset ganske mye på dem. Så forlot den tanken ganske fort når vi liksom forhørte oss og snakket med politifolk, ID-gruppa til Kripos blant annet, som vi har jobbet tett med etter hvert i prosjektet. Og de sa det, ja, det, vi kan åpne en grav hvis det nødvendig, men for å gjøre det så skal alle andre muligheter være utelukket. Det betyr altså alle andre muligheter til å finne biologisk materiale. Og da begynte en jakt for oss på det, for vi leste jo dokumenter, og vi leste om obduksjon som hadde foregått på Gades Institutt på Haukeland sykehus i Bergen. Så vi visste jo at man hadde gjort en grundig jobb. Spørsmålet som meldte seg, kan det tenkes at noe er bevart 46 år senere som det var da, vi snakker vi et år tilbake i tid, når vi begynner med dette her sånn. Så begynte en ringerunde. Blant annet til Gades i Bergen og til en som heter Inge Morell, som nå er nestoren på Gades Institutt i Bergen. Han er patolog og rettsmedisiner. Og jeg husker første reaksjonen hans når jeg ringte han og spurte, kan du, det er den gamle Isa-saken, kan du lete hos dere og se om det finnes noe? Åh, jeg hørte en sånn, litt sånn tilbaketrengt sukk i telefon. Ja. Jeg kan jo se, han var ikke sånn kjempebegeistret å begynne med, og det gikk noen dager, men han lovte at han skulle se hva han fant på Gades. Reaksjonen min når han meldte seg igjen, den husker jeg veldig godt, men vi kan først se på en video. Enda mer bakom her. Ups. Men det er ikke Isdalskvinnen da, men... Jeg liker ikke at vi tar oss til rette her, men... Dette er spennende, synes jeg. Dette er tennene til Isdalskvinnen. Det er helt utrolig. Jeg hadde ikke tro på det, egentlig. Jeg skjelver litt på hendene. Utrolig, her er jo fine tenner også, innimellom. Sannsynligvis bedre egnet for DNA enn viv. Men dette var ganske utrolig. 13470 som han snakker om her, det er Isdalskvinnen sitt saksnummer på Haukeland sykehus. Saksnummer 134 fra 1970. Det dere så her nå, det er helt genuint og ekte. Det er en leting etter hennes kjeve og tenner i kjelleren under Haukeland sykehus, som er helt autentisk. Det han meldte tilbake først, når det hadde gått en periode etter min forespørsel, kan du være så snill? Så meldte han seg etter en stund, og så sa han, jeg har faktisk funnet vevsprøve, for det var det første han fant. Han fant vevsprøve fra obduksjonen av indre organer. De hadde gjort jobben grundig i 1970, og de hadde bevart dette her, og han fant det. Og det er klart at da ble vi ganske ivrige, og da sa han, vi kan prøve å finne tenner nå, men vi tror de er kastet. Og da sa vi, vent, ikke let før vi kommer. Og der begynner vårt prosjekt, og det dere så her er helt ekte. Vi fant
Kamera gikk i 38 minutter i den kjelleren før han fant de tennene. Det var virkelig den siste jeg skal lette. Men han fant det. Og der startet for oss et unikt prosjekt. Vi skjønner jo da at nå har vi unike muligheter med ny teknologi og moderne metoder til å faktisk prøve å komme videre i denne gamle saken. På grunn av det som jeg snakket om i stad, DNA, men ikke bare det. Det å finne vevsprøver og tenner gir oss også andre muligheter som ikke fantes i 1970. Blant annet med hjelp av tenner til å bestemme for eksempel hvor i verden denne kvinnen kom fra, som vi etter hvert er i ferd med å kanskje lykkes med, i hvert fall innsnevre områder. Med andre ord, det åpnet for oss for langt mer enn å bare fortelle det som er en ganske sånn god krimhistorie. Det åpnet for et stort prosjekt, det som Ståle innledde med. Det åpnet for oss å faktisk gjøre et reelt forsøk som journalister til å finne ut hvem denne kvinnen var. Vi startet publisering. Vi kan se litt på en oversikt over hva... Altså, dette har jo blitt et prosjekt som... Ja, har gjort at vi har fortalt historien rundt to omo, spionteori, alt som dokumentene, så det kommer tilbake til det, kunne fortelle oss i et uttal nettartikler. Men vi har også fulgt det vi kaller for nåtidslinja i videoer, altså den prosessen som vi som journalister sammen med politiet gjør for å prøve oss å komme videre. Vise fram politiets metoder og laboratorieteknikker for blant annet DNA, hvordan det ble jobbet med å få fram hennes DNA-profil, som vi nå har lyktes med å få, takket være de vevsprøvene vi fant. Vi har vist fram prosjektet både på radio og TV. Vi jobber, og podcast er det laget om prosjektet vårt, og vi jobber med en TV-dokumentar som jo da tar litt tid, for vi tenker jo at vi skal få med oss slutten i den dokumentaren. Så hvis det, ja, en eller annen slutt blir det jo, men vi håper jo at det skal bli en slutt som forteller svaret. Og for å komme til den slutten, så startet det jo, som Marit nevnte, på en måte her, nede i kjelleren på Statsarkivet i Bergen, med statsarkivar Nedrebø, som jo etter litt bønn fra oss, sa at ja, men dere skal få opp de mappen på lesesalen som er den etterforskningssaken. Så da fikk vi opp to arkivbokser, breddfull, skikkelig stappa. Det fantes en god del mer der som stort sett var oversikt over alle som hadde bodd på hotell i de to årene hun noen gang kanskje hadde vært i Bergen. Fordi det hadde vært veldig sentralt for de der hotellskjemaene som politiet hadde jobbet med. Så de hadde kartlagt alle. Men det trengte ikke vi å se. Vi ville se der politiet faktisk hadde gjort konkret etterforskning. Og det ble veldig viktig. Fordi for våres del så er det jo det der at vi må starte et sted. Og vi er jo ikke eksperter. Hverken på arkiv eller på obduksjon eller på DNA. Men vi går inn i veldig mye forskjellig som journalister. Og da må vi bli eksperter på en måte. Vi må prøve å sette oss inn så vi kan stille de riktige spørsmålene og komme videre. Og siden den saken her er så gammel, så ble de skriftlige kildene enda viktigere for å komme videre. Så det ved da å lese alt etterforskningsmaterialet, finne ut hva visste politiet, hva visste de ikke, hva slags spor hadde de fulgt, var det noen spor som ble lagt død tidlig som kunne være interessant, og prøve å finne de muntlige kildene ved å lete i papirene. Så en av de tingene vi gjorde var å lage oss selv i tidslinje. Det der er faktisk veggen bak pulten til Ståle i lokalet vårt, der det henger masse gule post-it-lapper med oversikt over hva som hadde skjedd til de ulike tidspunktene i saken. Så vi laget oss selv en tidslinje. Den begynte da helt analogt. Mye av det finnes nå også digitalt. Som er både livet hennes, som er politietterforskninga, og andre ting som kunne være relevant for å klare å se sammenheng. En annen ting som var viktig med å få innsyn i faktiske dokumenter, var at da kunne vi finne folk. Og
Hvis man bare leste avisene fra den gangen, så var det typisk en mann som snakket. Det var kriminalsjef Oskar Hordnes. Han var en sånn mektig mann i Bergens politiet. Men ved å lese politidokumentene så vi jo hvem var det som jobbet under han. Hvem var det som faktisk kjente saken. Og det var en i starten ganske pessimistisk, og det var tungt å jobbe med det, fordi ja, den var død, og den var død, og den var død, og den var død, fordi det var mange erfarne politifolk som hadde jobbet med saken, som ikke levde lenger. Men vi fant noen som hadde vært involvert. En av dem var han vi så i videoen i starten, som sa at ja, vi ville jo finne ut hvem hun var. Det var han som var politijurist på helgevakt, vel, eller når det her skjedde, ganske ung, fersk, hadde begynt i Bergens politiet. Men som jo da faktisk ble ganske involvert i saken i starten, før alle nestorene kom inn og skjøv han vekk. Så vi fant noen, og vi fant også en del personer, vittner. Hun fikk se en tegning i den videoen i starten av gjenskaping av hvordan hun kunne se ut, hun her isdalskvinnen. Hun jobbet på et av hotellene, var ung og hadde ekstra jobb, og møtte faktisk den kvinnen som ingen helt vet hvem er. Og kan da fortelle og være en del av våres historie for å gjøre det mer levende. Så er jo spørsmålet, hvordan reagerer folk når vi ringer og sier at vi har hørt at du møtte henne den gangen, og hvordan vet dere det? Og noen blir jo litt i stuss, men stort sett så er folk hyggelige, og de vil veldig gjerne høre hvorfor vi ringer vi, og hva er det vi holder på med. Og vi er opptatt av at da skal vi være ryddige, vi skal ikke tvinge noen til å snakke om noe som helst, og etikken står høyt for oss. Fordi en ting er lover og regler, det andre er etikken for våres, for oss som er i Vær varsom-plakaten. Så vi har en god del folk som vi har snakket med, og som ikke har ønsker å bidra, men som etterpå når de ser hva vi publiserer, sier veldig tusen takk for at vi har involvert dem og fortalt dem hva vi holder på med, og vi har også holdt dem løpende orientert om at nå kommer det noe snart, noe nytt i saken. Så etikken er veldig viktig. Har du lyst til å ta over på de litt mer hemmelige dokumentene? Ja, det var jo ikke bare avisene som spekulerte i at hun kunne ha en eller annen form for etterretningsbakgrunn. Det var også politiet selvfølgelig. Og de koblet inn da det som på den tiden het overvåkingspolitiet, POT. Og det var noe av det hemmeligste som fantes på den tiden. Så de nektet offisielt for at POT var med i etterforskningen, men det var de. Og de etterforsket ganske bredt og grundig, sendte to tjenestemenn til Bergen. Men så, det er nok litt sånn at bordet fanger, og det som er hemmelig skal være hemmelig til evig tid og så videre, så helt frem til for bare noen få år siden, så har politiet nektet for at overvåkingspolitiet var inne i saken. Men vi sendte en formell innsynssøknad til PST i Oslo. Viste seg at pressetalsmannen der var vokst opp rett utenfor Isdalen og kjente saken, og han sa det her skal jeg, det her fikser jeg. Og da tok det 2 dager, og så fikk vi en mappe på, ja, jeg husker ikke, litt over 100 sider, tror jeg, men veldig. Mange av dokumentene var identiske med politidokumentene. Det var noen dokumenter i den hemmelige etterforskningen som var veldig interessante, kanskje spesielt et som handlet om at hun ble etterforsket for, altså de trodde at hun kanskje var en militærspion som spionerte på sånn prøveskyting med pingvinmissiler som foregikk utenfor Bergen akkurat i de periodene hvor hun var der. Da. Så det var ny informasjon som aldri hadde vært ute, og det er jo, det gjør jo alltid historien litt mer spennende også, at vi kan få avgradert noen hemmelige dokumenter og kanskje plukke ned noen spekulasjoner som har vært her i mange år. Han sa jo, det her tar jeg. Men som Ståle sier, det ble jo også formelt avgradert. Så når vi fikk dokumentene fra da PST, som da var fra opprinnelig gamle POT, så vi jo at her var det. Her hadde de fulgt reglene, og de reglene er jo noe vi også må forholde oss til. Vi må søke innsyn, vi må kunne offentlighetslov og forvaltningslov på et
basisnivå och arkivlov och så vidare. I det här tillfället så var det ju sånt att PST måtte vurdere en avgradering när vi bad om insyn. Och när de gjorde det så visade det sig ju att faktiskt nästledaren för hela PST var den som hade tagit beslutningen om att det här var så gammalt och det var inte något beskyttelsesbehov längre. Och det att ha tillit är väldigt centralt för oss. Vi i det här tillfället så har vi stort sett ingenting att skjule med vad det är vi jobbar med. Vi har en öppen dialog med arkivaren i Bergen och med politiet som är, och fagexpertisen som vi samarbetar med, som är väldigt centralt. Och det har också gjort att både dem har fått lov att fortälla sina fagfält på en god måte. Vi har undgått fel och vi har kommit mycket längre än vi kunde ha kommit hvis vi inte hade haft en god dialog. För det som har skett är ju att när vi faktiskt fant det här biologiska materialet, vi fant vävsprövar, vi fant tennern, var att politiet i Bergen då i samarbete med Kripos bestämde att det är någon föräldrad sak hvis man ser på det som en straffesak, alltså hvis hon nog blev dräpt. Men det är inte en föräldrad sak för de pårörande som inte vet hur det blev av en dame i 1970. Identifieringssaken är inte föräldrad, den blir aldrig föräldrad. Och Kripos sa nej, men då må vi som nationalt organ på identifiering, vi må jo bistå når det faktisk er nye spor. Så da har de sagt at okay, vi skal jobbe med det som en sak. Og da har det jo blitt gjort masse analyser. Her er tildels engelsk og tildels norsk, men jeg kan oversette. Det at vi fikk dokumentinnsynet i POT er jo helt nytt. Det ga oss faktisk bekreftelse på at hun ble etterforsket som mulig spion. Man vet det ikke, og det er mange hold i den mappa. Vi fikk en DNA-profil. I videoen sa han tenneren var nok best, men det var de ikke. Det var vevsprøvene som var best. Der har vi fått en god DNA-profil for hun som identitet, så hvis vi nå får noe referansemateriale, så vil man kunne slå fast helt sikkert at det var hun. Men problemet med det er at du må ha noe å sammenligne med. Og det her er så lenge siden at det er ikke nødvendigvis at hun ligger i noen straffesaksregister. Så da må vi ha noen i slekta som faktisk kommer fram og sier at vi tror kanskje at, og da kan man si ja, det kan stemme at hun er tanta eller noe sånt. Så har Kripos sammen med håndskriftseksperter som de samarbeider med i andre politi i hele Europa sett på de lappene fra hotellene på nytt. Den gangen så de bare på, er det den samme dama som har skrevet på alle lappene? Og det var de sikre på. Det sier de i dag også, at det, jobben som ble gjort i 1970 var veldig solid. Men nå så de også på, er det noe system i hvordan hun skriver? Og da ved å snakke med mange håndskriftseksperter, så tror de at hun har lært å skrive i et fransktalende land. Det er en vurdering. Så er DNA også videre analysert utover at vi har akkurat hennes DNA, som sier at genene hennes er av europeisk utspring. Og det er jo, bekrefter jo det man har trodd. Så har man da brukt kemisk analyse på tenneren. Fordi det man spiser og drikker setter seg i emaljen i tenneren til en viss grad og lager kjemiske spor. Så da har man ved å se på de ulike oppdelingene i atomene, isotopene, forskjellige typer av atomer, grunnstoffer, kunne si at det er større sannsynlighet at hun er fra bestemte områder. Og det bildet dere ser her, det kartet, det viser resultatene fra en tann som sannsynligvis ble dannet når hun var cirka 14 år. Og da er sannsynligheten høyere der det er rødt. Og da er det sånn at det er litt rødt nede i Spania, og det er ganske rødt i Wales. Men de resultatene filtreres vekk av andre ting i etterforskningen, så det tror ikke politiet er så sentralt. Det de peker på da er Frankrike, Tyskland, kanskje Belgia. Så er det jo sånn, som Ståle sa, at vi har valgt å følge denne etterforskningen fortløpende. Vi publiserer etter hvert som det går. Det gjør jo at vi vet ikke selv heller om vi finner ut noe. Og det kan være litt
ja, ikke helt enkelt, men det gjør også at det en spenning for publikum. Og vi har da et veldig sånn nerdegjeng som følger oss og som driver og maser på oss. Har dere ikke noe nytt snart? Og det gjør også at etter hvert så har det blitt ganske stor internasjonal interesse. Så det er skrevet om saken i BBC, i tyske Bild, i The Sun, i mange store, men også en del sånn helt obskure steder som Brasil og Kina og Russland. Og akkurat det er viktig for oss for å komme videre. For der vi står nå er at vi har noen spor om hvor hun kan komme fra. Og det politiet sier, jeg har vært ganske pessimistisk. Marit har alltid vært litt sånn positiv til om vi kan klare å løse det her. Men jeg prøver å lene meg litt på politiet. Og når Kripos i ID-gruppe sier, kanskje. Kan dere se en liten glimt av det vi har gjort sammen med politiet? Jeg har funnet noe. Dette er tennene til Islandskren. Det er noe her. Mest sannsynlig da Tyskland, men selvfølgelig noe mulighet til å få på Frankrike. Så jeg føler at vi egentlig ikke er langt unna. Vi mangler noen pårørende, rett og slett. Han som snakket til slutt der var han som var leder for ID-gruppa i Kripos, og han mener jo da at nå er det bare at vi må finne de pårørende.